president. Det slo meg da jeg hørte på representanten Stokkan Grandes innlegg at han kanskje burde nynnet mindre og tenkt mer på innlegget sitt. For det er en veldig merkelig måte å argumentere politisk på, at man nærmest sånn på måfå velger seg et eksempel, og så argumenterer man mot det, og så i en bisetning til slutt så nevner man navn på et par norske partier. Det blir jo som om jeg for eksempel skulle tatt Spania som eksempel, som har 40-50% ungdomsledighet, som har en Berlinmur rundt det ordinære arbeidsmarkedet sitt, hvor det nær sagt er umulig for vanlige ungdommer å komme i jobb, som styres av Sosialistpartiet, søsterpartiet til Norske Arbeiderparti, eller nå Arbeiderpartiet etter navneskiftet i helgen. Det er selvfølgelig en helt meningsløs måte å argumentere på. Jeg har også lyst til å nevne at markedskreftene har så klart sine begrensninger. Ingen som tviler på det. Markedskreftene har sine begrensninger, men det er jo grunn til å tenke over i hvert fall hvorfor det er sånn at disse markedskreftene har gjort at ingeniører har høyere lønn. Kan det ha noe med at en ingeniør kan velge mellom offentlig og privat sektor? At en offentlig sektor er faktisk nødt til å betale en ingeniør for å beholde kompetansen i offentlig sektor, fordi vedkommende da kan forsvinne ut til privat sektor i stedet. Jeg sier ikke at markedskreftene i seg selv kan løse alle problemer, men jeg sier at det er da noe man burde dvele over, også på venstresiden i politikken. Jeg har ikke lyst til å kalle opp Høyres politikk etter et lovbrytende norsk firma. På samme måte som jeg regner med at Arbeiderpartiet ikke ønsker å bli assosiert med lovbrytende norske kommuner hvor de sitter og styrer. Jeg har lyst til å kanskje kalle det Katrine Evensen-effekten, etter en kvinnelig gründer i Skien kommune i mitt hjemfylke Telemark som startet omsorgstjenesten. Ikke bare startet hun en egen bedrift, men hun ansetter også kvinner, særlig som tidligere har vært uførepensjonerte, som har vært utenfor arbeidslivet, og som nå får en sjanse til å komme inn i arbeidet igjen. Det gjør hun fordi hun er en god arbeidsgiver, men også fordi hun tilbyr en viss fleksibilitet i arbeidshverdagen. Det store hindret for denne kvinnelige gründeren, som da er en av mange, men ikke mange nok, det var momsreglene. Det var at for kommunen så har man gunstige momsregler, mens kommunen har da problemer med, eller for private så har de problemer med at momsreglene blir konkurransevridende. Og det er jo hele poenget at hvis vi kan oppmuntre flere kvinner til å starte egne bedrifter, ansette andre kvinner, så er det gunstig og bra. Arbeiderpartiet diskuterer jo som den eneste måten vi kan gjøre noe med likelønnsproblematikken på. Det er å nærmest tro at vi skal gå inn og detaljstyre lønnsnivået, eller i hvert fall legge oss så tungt på partene i arbeidslivet at det skal skje noe på den måten. Men hele nøkkelen er jo at vi må gjøre noe med strukturene. Og den kanskje viktigste årsaken til at vi har lønnsforskjeller er for at kvinner i stor grad velger yrker i offentlig sektor som det ikke er lønnskonkurranse på. Hvis man da kan få noe mer konkurranse, flere kvinnelige gründere, så vil også det gjøre noe med likelønnsproblematikken på sikt. Jeg synes også det er oppsiktsvekkende at Arbeiderpartiet i så stor grad snakker negativt om det å gjøre noe med arbeidsmiljøloven. Og la meg ta et konkret eksempel. Det er et kjempeproblem mange steder at mange kvinner jobber ufrivillig deltid. At mange jobber frivillig deltid, mener jeg ikke er et problem. Men ufrivillig deltid, det har Arbeiderpartiet snakket om i festtaler i år etter år etter år. Og så har man nå rundt om i landet hundrevis, i hvert fall titalls forsøksprosjekter med såkalt alternativ turnus. Det gjøres på forskjellige måter, forskjellige steder. I Skien kommune så hadde man noe som heter småstillingsprosjektet for eksempel, som gjorde at flere kvinner fikk mulighet til å få en fast inntekt i måneden, fikk muligheten til stabilitet, fikk muligheten til å ta boliglån, gjøre de tingene som andre med faste stillinger og heltidsstillinger kunne gjøre. Det ble lagt ned veto mot fra Fagforbundet på Youngstorget. Jeg var selv på møte i Porsgrunn under valgkampen, hvor Jan Davidsen ble møtt av sinte lokale tillitsvalgte i Fagforbundet fra Skien kommune, som lurte på hvorfor Fagforbundet sentralt skulle bestemme at de ikke fikk lov til å ha et prosjekt lokalt som de tillitsvalgte støttet opp om. Da synes jeg det er ganske oppsiktsvekkende at Arbeiderpartiet, når vi vet at disse forsøkene med alternativ turnus faktisk gir flere heltidsstillinger, ikke flere taler om det, ikke flere honnørord om det, men faktisk gir flere heltidsstillinger, er så negative til å gjøre noe med arbeidsmiljøloven,
og så negative til å ta vekk sentrale fagforeningers vetorett.